I lovens navn. Denne hesten beslaglegges av Oslo politi. Jeg tar selv tøylene. Hermansen, vil du øyeblikkelig se til å komme dem ned av det idiotiske dyret? Den hest, sjef. Sjef, det var forresten godt de kom. Nå er det like før jeg går til arrestasjonen av banden. Arrester den mann! Han var jo veldig god, altså, Søren Hermansen. Han var jo glimrende. Han var... Han lavet en fabelaktig karakter. Hallo? Ja, Hermansen her. Utmerket. Var bilen tom? De må være like i nærheten. Få folkene deres ut med en gang. Selv er jeg dessverre midlertidig forhindret. Ja, de karene må arresteres for enhver pris. Men vær forsiktige. De kan være farlige. Hermansen lykkes sjelden eller aldri i kampen mot sine favorittforbrytere. For Olsenbanden har mange gode hjelpere, som her i baren der Willy Hoel nødig røper sine beste kunder. Hvor er de? Vær så god. Ja, Olsenbanden! Nei, det har vi ikke. Hvor er telefonen? Operator? Operator! Vi har ikke en 50-åring. Jeg tror ikke jeg klarer dette her. Jeg greier det ikke her. Det er noe som klikker liksom her over øynene. Nei, ta det med ro, Harry. Du greier det. Jeg vet ikke, kom inn. Ja, ikke mas da. Ikke mas. Ja, Harry, jeg tror jeg... Vil du være bedre fornervende med en liten pils? Pils! Er du ikke av en pils? Ikke snakke pils! Da det kom en ny figur inn i Olsenbanden, i nummer to, Dynamitt Harry, så var det for så vidt en enkel match å finne den figuren, og det var jo Lille Harald, som vi kaller han, Harald Eide Steen junior. Og han synes jeg gjorde en formidabel figur av den fremtoningen. Og vi har jo også sett på publikumsbesøket at det er et ekstra tilskudd til gjengen. Vær så god her og alt det der. Hei, pass på meg, det er så jeg! Hei, pass på meg, det er så jeg! Og så var det noen få drypp med nerveolje, så... Er det ikke bedre at jeg overtar dette ratet her, hva? Slutt, Aarøl! Vik fra meg! Hør her, ingen kjører så godt som gamle Harry med en bitteliten støttepromille, ikke sant? En! Hvor er bil? Her er bil. Visst faen er den her. Følg med nå. Jeg tror det er best at du overtar rattet litt. Vær så god. Harald Heide Steen junior har ikke bare vist seg å være en pyroteknisk begavelse. Her ser du ham i en rekke mindre påaktede roller. Kan vi ikke si oss et sted i nærheten hvor vi kan få noe å spise? Som døvstum bilopphugger.
som eksotisk privatsjåfør for Olsenbanden, og som dirigent for juristenes eget Janitsjar-orkester. Jurister! Vi spiller i dag for vår fremtid! Vi står her i dag for å hylle et menneske som samfunnsmaskineriet trenger! Uten Egon Olsen hadde vårt yrke vært som en søppelplass! Uten søppel! Og så ble dynamittgubben omskolert til data-Harry. Etter et kort opphold i USA kom han tilbake i ny og sofistikert utgave. Det er vakkert. Hysj! Og så skulle vi stå under, skulle vi da ta ett skritt frem, 50 centimeter, og skulle den pressa falle ned og subbe nakkehåret vår. All right, så setter vi i gang. Hva er det, ja? Dynamitt! Men er ikke det farlig? Tull! Vi laver en retningsbestemt sprengning, så trenger vi mindre ladning. Vi prøver med 100 gram. Arve Oppsal hevder den dag i dag at hørselen er svekket, fordi det alltid var han som måtte sitte nærmest alle eksplosjonene. Plutselig gikk tuppapersiene ned, og Karsten Hugge rett til bånds, ikke sant? Kommer opp igjen, vet du, og så ned igjen. Og du vet, han var helt klart blå i ansiktet, vet du, han hadde jo ikke pust igjen. Kom igjen! Vi går om 37 minutter! Og så var det liksom en løkke rundt beina, så ble det heisa opp. Så sto det kjæring i fjerde etasje og skrek, kom inn her, du Karsten! Så ja, så var det ned med den igjen da, så var det opp igjen, bare kjæring og kjæft. Fokkeren! Jeg har altså en plan. Helmaks, Egon. La oss høre. Ja, ja.